Da tar vi og repeterer det verdensbildet som vi så på sist gang. For det er viktig nå å få med seg oversikten over faget, for nå begynner det å bli mye formler, mye eksempel og mange forskjellige tema. Så repetisjon. Verdensbildet. En. Hva er noen som husker hva verdensbildet var hvis vi ser på hele kurset? Verdensbildet. Hele kurset. Hva var det kapittel 1 redde som? Observasjoner. Observasjoner. Og hvordan var det vi regnet ut for eksempel gjennomsnittet av et tellbart forsøk? Der vi har et gitt antall observasjoner. Hvordan regner vi ut gjennomsnittet der? Stemmer. Da har vi at x bar, hvis vi har x for eksempel høyden til en klasse, og så skal vi finne gjennomsnittshøyden. Så x bar 1 over n, summe i fra 1 til n av xi. Det var en av mange forskjellige størrelser som vi lærte om i kapittel 1. For eksempel gjennomsnittshøyden her i klassen vår, som kan være 1,75 for alt det i det. Hva kan vi si om vektingen her? Like vekting, ja. Og hvor stor vekt har hver enkelt verdi x i? 1/n. Stemmer. Ok. Så gikk vi over til kapittel 2 og 3 og 4 og så videre. Og hva var det som gjorde at de kapitlene skiltes ut fra de andre? Der var det stokastiske variabler, ja. Da skriver vi bare stokkvar. Hva er det norske ordet for stokkvar? Hvis du skal skrive ned eller si hva det her er på norsk, stokastisk variabel, det er en tilfeldig variabel, ja. Bra. For at en en hendelse, begivenhet, skjer med en viss sannsynlighet. Og så delte vi det verdensbildet i 2, 2A og 2B. Hva var 2A for noe? En tabell, ja. Altså det betyr at hvis vi har basert for eksempel situasjonen vi er på historikk, så kan vi samle historikken basert på tabell, og det er som grunnlag for å på en måte profitere om fremtiden. Tabell. Altså, for eksempel historiske data, fx, historiske data, altså erfaringsbasert, kan du skrive, skråstrek, erfaringsbasert. Det stemmer. Og hvis vi har en tabell, som er oppgitt, og vi for eksempel skal regne ut e av x, hvis vi da for eksempel skal regne ut e av x, hva må vi gjøre da? I prinsipp altså. Bruke definisjon, ja. Da må vi bruke definisjonen, for da blir det her en stor sum. Og da blir det en lang sum, sånn som vi har gjort i en del oppgaver. Så hvis det er tabell, sånn som dette, da er det som regel da, ikke noe annet utvei enn å bruke definisjonen. Ja, jeg har ikke lyst til å skrive den opp enda. Bruke definisjonen av forventning, og så regne ut og få en stor sum. Og hvor mange ledd får vi i summen om vi for eksempel har en 3x3-tabell? Da får vi 9 ledd. Skal vi skrive her? Ja, eller her da, 2A. Mye arbeid. I hvert fall så blir det mye arbeid hvis det er en stor tabell.
Så som regel så blir det mye arbeid. Men sånne ting bruker vi å putte inn i datamaskinen. Da. Man blir nødt til å skjønne hva vi putter inn i datamaskinen. Derfor er vi nødt til å gjøre det manuelt en del ganger. Så en situasjon som vi bruker stokastiske variabler til å beskrive, kan for eksempel være erfaringsbasert, og da får vi en tabell. Men det kan også være en annen måte å beskrive en situasjon på, som gjør det veldig hensiktsmessig. Og hva slags situasjon eller hva slags type ting det. Ja, det stemmer. Altså, dersom vi har en situasjon som beskrives veldig godt av de betingelsene og kan på god måte modelleres av de egenskapene som standard elementære sannsynlighetsfordelinger har, så gjør at vi har en spesifikk uttrykk for P av X, så blir ting en del enklere å regne på i etterkant om vi for eksempel skal regne ut forventning eller varians. For eksempel kjenner fordeling deling P av X lik X spesifikt. Hvilke fire sannsynlighetsfordelinger lærer vi om i det kurset her? Biominal, hypergeometrisk, Poisson og normal. Fire fordelinger i dette kurset. En bind, og hva var parametrene der? Nils Petter, bra. 2 hypp. Hva var parametren der? Store Nils, Store Marius og Lille Nils. Er dere som husker hva som var hva? Grunnmengden. Totale, alle 150 bilager i regnskapet vårt. Marius. Antall spesielle, ja. Av de 150 så det 3 stykker med feil. Og Lille Nils. Det utvalget hvor mange vi tar og plukker ut 10 tilfeldige av de 150. Poisson, hva var parametren der? Lambda, stemmer. Og hva er dette for noe? Lambda, hva er den fysikalske tolkningen av lambda? Det er konstant, ja. Det er riktig. Kan vi si noe mer om lambda? Mer enn at den er konstant. Det er rett. Hva er tolkningen av lambda? Hva betyr lambda? Den rate, ja. Den rate i tid og rom. Og den er slik at når sannsynligheten går mot null, og antall forsøk blir veldig stor, men på en sånn måte at Nils ganger Petter går til en konstant, og den kaller vi lambda. Og det er rate. Altså per tid, eller per rom. For eksempel, biologene bruker mye rom da, antall bakterier per kvadratcentimeter. Eller logistikere bruker kanskje mer tid, antall trailere som kommer inn til stasjonen per time.
hvorfor kalles den her, eller hva kalles den loven her, loven om? Ja, loven om sjeldne begivenheter. Hvorfor det? Ja, og hvorfor, det stemmer, og hvorfor skjer det sjelden? Hvorfor skjer det sjelden? Hva sannsynligheten for at en hendelse inntrer? Den liten, ja. Den går mot null, også ganske liten. For eksempel en brann er en liten sannsynlighet for at det skjer. La oss si at vi sjekker huset vårt på brann hvert minutt. Er det en brann nå? Nei. Er det en brann nå? Nei. Er det en brann nå? Nei. Men altså, en brannvarsler gjør jo det. Den sjekker jo hele tiden. Men det er jo rimelig sjelden at det faktisk er en brann. Men vi kan ikke sette sannsynligheten ekte lik null. Det går ikke, for da vil ikke brannvarselen fungere. Loven om sjeldne begivenheter. Det stemmer. Og fjerde og siste. Normalfordeling. Ja, nå skrev jeg ikke på en så lur måte da. Skal vi se. N av my og sigma, tror jeg det var. Stemmer det? Hva er my for noe? Hva er my? Om du har en normalfordeling som ser omtrent sånn ut. Sannsynlighetstetthet. Hva er my for noe i prinsipp? Jeg tror det er rett som sagt, men jeg hørte ikke. Ja, det er tyngdepunktet, eller forventningsverdien. Dette er E av X. Og hva er sigma for noe? Hva er norske ordet for det, sigma? Nei, det er ikke vekta. Standard avvik. Og det skal vi komme tilbake til. Det er et mål for hvor bred den er. Skal vi komme tilbake til. Hva er det som gjør at den, hvilken av disse fire, det er en av disse fire som skilles ut fra de andre. Hvilken og hvorfor? Normalfordelingen skilles ut fra de andre fordi at den er kontinuerlig, mens de tre andre er bra, diskret. Antall parametre, 2, 3, 1, 2. Spørsmål, mens vi nå fortsatt er ute i verdensrommet. Vi skal holde oss her resten av kurset. 2B er vi i resten av kurset. Er det spørsmål? Hva var det vi avsluttet med i forrige uke? Er det noen som husker det? Vi holdt med Poisson, det er helt rett. Vi holdt med Poisson. Og vi holdt med forventning og varians av Poisson. Og det var rimelig enkelt, var det ikke det? Så la oss gå på Poisson og se på den her. Fortsette her.
På sovfordeling, det når sannsynligheten liten og antall forsøk stor. Tenk på en brandvarsler som sjekker om brand hele tiden. La oss si at den sjekker hvert sekund. Sjekker. Hvor mange forsøk gjør den da? Ekstremt mange. Hva sannsynligheten for at det brann et gitt sekund? Ekstremt liten. Men produktet av et veldig lite tall og et veldig stort tall, det kan, i si kan, være en endelig verdi. Slik at hvis du ganger dem sammen, så blir det konstant. Og hvis det sånn, så den konstanten en rate som har noe med antall begivenheter innenfor gitt tid, særlig logistikk. Så hvis dere vil, så kan du sette en runding rundt tid og skrive logistikk. Det behøver ikke å være tid, altså det kan være innenfor areal i forbindelse med logistikk. For eksempel å optimalisere bruken i et lager. Så det behøver ikke å være med tid, altså man ofte så det tid. Og i rom så kan dere skrive biologi, men det behøver ikke å være biologi heller bestandig, som har med rom å gjøre, men det bare et eksempel. Eksempler på slike rater kan være antall fly som ankommer en flyplass per time, antall bakteriekolonier i et glassplate per kvadratcentimeter, antall bileruker på en bestemt strekning, antall kunder som venter å bli ekspedert i en bank i løpet av en time. Så hvis de spør hvilken annen elementærfordeling stammer på Poisson-fordelingen fra, hva svarer dere da? Biominal, det stemmer. Den stammer fra biominal. Og da tar vi og skrive opp definisjonen, går jo på side 198, og bare skrive opp det veldig kort, selv om vi gjorde det forrige gang. Definisjon. Nå jeg på side 198. Og så for x går som poi, så skriver vi bare en kort versjon her. Så p av x lik x lik. Noen som husker hva notasjonen betydde p lik x lik x? Hva den store x-en for noe? Ja, bra. Stokk var supert. Stokk, så det selve variabelen, det helt rett. Og hva var den lille x-en for noe? Yes, bra. En verdi. En verdi som den stokastiske variabelen kan ha. Sannsynligheten for at den stokastiske variabelen har verdien lille x, er lik. Lambda i x til x fakultet ganger e opphøyd i minus lambda. Hvis de spør dere hvilken planet kommer denne ligningen fra, hva svarer dere da? Mars, ja. Ja, det er ikke så langt unna. Det er i hvert fall i rett galakse. Men hvor kommer den der fra? Nå har jeg bare skrevet opp, og sånn kommer. Men hva liksom begrunnelsen? Hva på så bygd på? Yes, det har jeg lyst til å si høyt, så alle hører det. Men før jeg sier og repeterer det hun sa, så alle hører det, så vil jeg bare bla frem til binomisk. Det trenger ikke dere gjøre, det kan ni gjøre. Så dere kan bare være på den riktige siden. Nei, ta hyper, ta. Og det at Poisson, den bygger på binomisk i det tilfellet når Nils går mot og Per går mot.
Og da ser vi det at i det så det et ekstremaltilfelle av binomisk. Og er det noen som husker hva den der binominalkoeffisienten her var for noe? La oss bare skrive det som en liten digresjon. Er det noen som husker hva nx var for noe per definisjon? Det var lik n fakultet gange x fakultet gange Nils minus x fakultet. Er det rett det jeg skrev der, eller stemmer det ikke med det som står på prosjektøren? Ja, det stemmer ikke helt da. Produkter av rekkefølgen spiller ingen rolle. 7 ganger 3 er det samme som 3 ganger 7. Men da ser vi at hva er fakultet for noe? Utropstegn-greia. Hva er 3 fakultet? 3 ganger 2 ganger 1. Og hva er 5 fakultet? 5 ganger 4. Altså 3 fakultet er 1 ganger 2 ganger 3. 5 fakultet er like 1 ganger 2 ganger 3 ganger 4 ganger 5. Og det her blir, når du tar et ekstremtilfelle av det her, så kan vi regne en del på det. Og da ser vi at det er fakultetet her, den stammer jo herifra. Så vi aner liksom hvor den kommer fra, men det er matematikk bak dette her, og en del teknisk matematikk, og det skal vi droppe. Men vi vil at det er derifra, denne formelen kommer. Så denne formelen der, den kommer derifra. Så vi må starte her oppe, der starter vi, og så gjør vi litt regning, og så kommer vi hit, når vi regner ut det grensetilfellet. Og det er ikke så urimelig at vi ender opp med noe utropstegn og noe fakultet her, for det er jo det vi starter med fra tidenes morgen, skal til å si i dette tilfellet i hvert fall. Så det at det blir noe sånn fakultetsgreier her, det er ikke så urimelig. Det at det blir en eksponensialfunksjon her, det er litt mer tricky, og det skal ikke vi gjøre et stort nummer ut av. Men det vi skal gjøre et stort nummer ut av, det er fra hvor i verden kommer denne ligningen? Og svaret er, den kommer derifra. Fra den binomiske planeten. Det kunne vært et muntlig spørsmål. Ok. Og hvis vi da går videre og ser på binomisk, hvordan den ser ut, så ser den også ganske lik ut fra de andre. Den ser sånn ut for lambda lik 5, sånn ut for lambda lik 10, og sånn ut for lambda lik 20. Hva er tendensen med økende lambda? Hva skjer med fordelingen når lambda øker? Hva skjer med tyngdepunktet? Forventningsverdien på såfordelingen når lambda-parameteren, lambda-raten, øker. Ja, det kan du også si at det skiller seg mindre ut fra resten av utvalget, det kan du si, men det er litt djupt poeng som vi skal komme tilbake til. Men vi var faktisk på jakt at noe er litt enklere. Hva skjer med tyngdepunktet? Hvilken vei går det til høyre eller venstre? Høyre, ja. Så jo større lambda, jo lengre bortover går det. Og det er jo rimelig. For vi fant jo ut det, eller hadde en læresetning, et teorem forrige gang, som sa at forventningsverdien, best guess, sentrum, tyngdepunktet, til Poisson-fordeling, var hva for noe? Det var lik? Det var lik lambda. Så når lambda blir stor, så hvor hadde fordelingen vært om lambda vært 100? Om lambda vært 100, hvor hadde vi vært den da?
Jeg tror vi har vært sånn cirka her har vi vært da. Ja, nå jeg utenfor kamera her da. Hallo? Men det cirka her da, vi. Altså vi der borte, til dere andre. Så det si London noe om, altså da blir vi forsøvet lenger til siden når landa blir stor. Og når landa blir liten, hva skjer da med tyngdepunktet til fordelingen til Poisson-fordelingen? Nærmest null. Ja, det nærmest null, ja. Det stemmer. Så når landa er bare 5, så vi helt her inne. Og om landa har vært 1 da, ja, da har vi vært klint inn til her et sted. Ok. Så forventning og varians, la oss bare skrive opp det. Det kan vi spandere på å skrive opp. Nå jeg på side, hvordan side vi på nå? ...201, ja. Det setning. Så har vi at side 201 for, jeg skriver bare kort versjonen nå, x går som poi lambda, så e av x, det lik lambda, og bare av x også lik lambda, faktisk. Så hva betyr dette her? Hvis vi går tilbake og ser på figuren vår. Er dere som husker av sammenhengen mellom varians og standardavvik? Generelt. Generelt. Helt generelt så gjelder at sigma til en stokastisk variabel, det var lik hva for noe? Ja. Kanonbra, og det skal jeg si så alle hører det. Kvadratrota av variansen til den stokastiske variabelen. Gjeld helt generelt. Så hva for Poisson, hva da standardavviket til en stokastisk variabel som Poisson-fordelt? Bra. Det kvadratrota av lambda. Så hvis vi litt stille med oss selv, så skriver vi her gen, og det står for. Og her skriver vi poi, som står for Poisson. Det ikke noe vi nødt til å gjøre, men det veldig lurt for vår egen del å gjøre det på den måten. Skal vi se om det her stemmer. Fordi, og det vi også kan si, tolkning av grafisk, og her et viktig poeng. Og der kan vi skrive på side på den figuren her, hvis alle går inn på figuren på side 199, og skriver det her, det er veldig viktig. 199. Grafisk tolkning av standardavvik. Skal vi se. Grafisk tolkning av sigma av x. Ja, nå skriver det her, det er bare sånn, det ble litt lite, men ok. Så har vi her p av x lik x, og så x der. Så tyngdepunktet her, det jo lambda, det der. Enig? Der lambda, og det tyngdepunktet, det på midten. Kan vi gjerne skrive på en grønne, og særlig bra å gjøre det på. Kan vi skrive på en grønne figur? Det på midten.
Det är tyngdpunkten. Ett lokaliseringsmål. Ett mål på hur i världen befinner den fördelningen sig här? Jo, den gröna. Den finns i området runt 20. Alltså här. Det är lokaliseringen till den gröna. Hva er standardavviket, eller variansen om du vil da? Hva er standardavviket et mål på? Er det også et lokaliseringsmål? Det er et spredningsmål, ja. Kanonbra. Og det tror jeg vi skal ta og skrive opp. Spredningsmål. Så det är ett mål på spredning. Så hvis vi tar hvis vi tar på en grønne. Ta kalkulatoren och så tar dere kvadratrota av 20 for når vi ser på en grønne. Hva får dere da som tall? 4,5. Ja, altså knappe 5 da, la oss si det, for det var litt generøst, knappe 5. Og et lokaliseringsmål, det er et mål på avstanden fra midten her og ut. Så det der er sigma av x, som er lik kvadratrota av lambda. Det er denne lille flikken. Skal vi se om det her stemmer da, i vårt tilfelle? La oss se på en grønne. Da må vi gå cirka på midten. Cirka bare. Derifra, og så ut dit. Der er bare sånn cirka da. Der er vel midten mer. Er ikke det her cirka? Ja, lambda 20. Den der streken som vi har laget på figuren nå. Hvor stor er den sånn cirka bare på øyemål? Bare sånn grovt sett. Ja, noe sånn. 4-5, ikke? Fra 20 som er midten, og ut til cirka 15. Så det er 4-5. Knappe 5. Og hva er kvadratrota av, kvadratrota av 20? La oss bare regne ut det. Sigma av x, kvadratrota av lambda. Du ser, jeg setter ikke inn tall med en gang. Kvadratrota av 20, og det er 4,47. Stemmer teori og graf, sånn noenlunde. Stemmer dette sånn cirka, eller? Ok. Og hva er dette her et mål på? Hva er standardavviket et mål på? Spredninga, ja. Og det er, altså, det er et mål på hvor brei den her er. Så hvis vi går til femmeren nå, for eksempel. Den her. Så prøver vi å se litt på femmeren. Og så går vi cirka til midten. Og så går vi cirka hit. Ja, det var cirka der da. Fem var midten, og så cirka hit. Hva er kvadratrota av 5, sånn cirka? 2,20. Skal vi se. Sigma av x er lik kvadratrota av lambda, lik kvadratrota av 5. Og det er lik? 2,24, sånn cirka. To strek foran, to strek bak. Stemmer det med figuren? Det stemmer sånn noenlunde. Du ser her. Det stemmer sånn noenlunde fra midten, og midten er jo 5, og ut til dit nå, der grafen stoppet. Jo, det er cirka 2,5, i hvert fall litt over 2. Ja, det stemmer.
Så sigma, altså standardavviket, et mål på, vi skal være litt brutale, det litt mål på tjukkelsen, og så bredden på fordelingen. Så da spør jeg dere følgende spørsmål. Dette kunne igjen ha vært et mulig spørsmål, men skal kanskje greie å lure til på andre sammenhenger, kanskje. Hvilken av følgende to grafer har størst usikkerhet? Hvilken graf har størst usikkerhet? Og følgende to grafer, og tegner en her, og så tegner en her. Og da har jeg en sånn graf, som det her. Og så tegner jeg en annen graf her. Da er det x her, og så p av x. Og p av x. Hvilken av disse to grafene har, hvis vi snur på spørsmålet, hvilken av disse to grafene er mest veldefinert? Den øverste, ja. Hvorfor er den mest? Eller la oss svare på spørsmålet her, da. Slik at vi ikke snur på. Hvilken graf har størst usikkerhet? La oss se på det. Den grønne. Størst usikkerhet. La oss si da at det her er... La oss si at det her er 1, 2, 3, 4, 5. Og så blir det her 1, 2, 3, 4, 5, 6. Du ser at den her er mest sannsynlig 3. Det er liten sannsynligheten for at den er 1. Så hvis vi skal gjette på den her, så er det de aller fleste veldefinert rundt 3. Mens her, her er det veldig stor usikkerhet da. Her nå. Man kan være 3, men man kan veldig gjerne være 2 også. Eller 1. Så her er stor usikkerhet. Og så verdien til en aksjen her i det aksjemarkedet her. Er veldig usikkert. Den har stor bredde, stort spredningsmål. Mens her er det liten usikkerhet. Her vet du at ja, forventningsverdien her er 3, og det er det som regel hele tiden. I hvert fall veldig liten sannsynligheten for at den er 1. Veldefinert om e av x i dette tilfellet lik 3. På side 201 så bare smelter opp disse formlene her. Var bare en presentasjon av et resultat som det er mye regning bak, og da er mitt spørsmål, hvordan kommer de frem til disse resultatene? I prinsipp. Hvordan kommer de frem til disse resultatene? I prinsipp. Ja, bra! Og det er alle som hørte det, det skal jeg ta og gjenta, for det var så bra. Vi må bruke definisjonen, andre ord, vi må starte med jordas opprinnelse. Og jordas opprinnelse i vår sammenheng, det er definisjonen. For å utlede ligning stjerne, og så kaller vi en her for stjerne, da. Og en her for dobbeltstjerne. Ligningsstjerne og dobbeltstjerne. Så
Så det to steg. Steg 1 og steg 2. Hva startsteget for å utlede for eksempel at forventninga expectation til den stokastiske variabelen x som Poisson-fordelt er lik lambda. Hvordan skal I bevise dette faktum I prinsipp? To steg. Hvor starter jeg? Vi skal finne ut og utlede og bevise og fatte hvor den formelen her kommer fra, som sier at forventninga til en Poisson-fordelt til en stokastisk variabel som Poisson-fordelt lik bare raten. Det et djupt faktum som må bevises og utledes. Hvordan beviser vi og utleder vi dette faktum her I prinsipp? Vi starter med definisjonen av forventning. Bra! Def av E av X. Og hva definisjonen av E av X? E av X lik. Sum I lik 1 til Nils av skal vi se, jeg tror jeg vil faktisk gjøre være litt mer stille med meg selv da for jeg vet at kameraet det stopper her skjønner I av x lik summen fra I til 1 xi gange p av yes, x lik xi så Hvis vi skal skrive det her på sånn halvnorsk. Halvmatematisk, halvnorsk, I lik 1 til N av hva for noe? Ja. Verdi nummer I gange vekt nummer I. Verdi gange vekt. Helt rett. Så hvis vi skal starte med å utlede dette, så starter vi på jordas opprinnelse, så med definisjonen. Og hva skjer så? Hva gjør vi I steg 2? Ja, bra! Vi setter inn forvekta. Det tror jeg var så bra, det tydelig så skriver ned på tavla. Sett innenfor vekten og vekta I dette tilfellet lik når det påså x lik x lik lambda I x det var det det x fakultet opphøyd I minus lambda så den karen her den setter du inn hit og regner på Og så regner vi en eller to eller kanskje tre linjer. Og så må vi bruke en del teknisk matematikk som ikke vi skal bruke I kurset her. Men hvor lander vi hen når vi ferdige med de to-tre linjene? Der. Det stemmer. Det bare denne karen her som overlever. Når vi setter den inn her og utfører summen. Så tar vi oss en pause.